Hej alle sammen! Dette enda en del av selskapet Autodocs videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. Begynn med dine egne bilreparasjoner. Skru på undertekst før du begynner å se på denne videoen. Takk! Verktøyene du trenger for å bytte. Sjekk beskrivelsen under videoen. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene.
för att du så på. Skriv I kommentarfältet hvis videon var nyttig. Følg oss på sosiale medier. Vi på Instagram, Facebook og Twitter. Alle linkene I beskrivelsen.